Oi, dette var jeg ikke klar over. Så har jeg handlet litt igjen da. Nyttårsforsett blir å ikke handle så mye neglelakk. Husk å abonner på denne kanalen og sett på varsler slik at du får med deg om jeg har handlet mer eller ikke. Om du liker denne filmen, gi meg også en like. Så la oss åpne pakken fra Orderly. Mens du nå ser på at jeg pakker opp denne pakken, så kan jeg fortelle om at jeg har en neglelakk som de ikke selger lenger. Og jeg ønsker å ha en neglelakk i samme farge, for jeg er så fornøyd med fargen. Så da prøvde jeg å bestille fra Orderly og håpe at den var i riktig farge. Så det gjenstår å se. Jeg har aldri bestilt fra Orderly før, så det var spennende å se hvordan de hadde pakket inn sine neglelakker. Oppi her ligger det også en annen neglelakk som jeg skal vise. Så det var alt jeg hadde bestilt, men jeg tror jeg kjente at det var noe mer oppi her. Skal vi se hva det er? What? En neglefil? Ok, kult, kult. Jeg har ikke bestilt det, men gøy. Man trenger jo alltid neglefil. De blir slitt med tiden og ja. Så dette var bare gøy. Men nå til det jeg faktisk hadde bestilt. Dette er ikke første Orderly neglelakken jeg har, men det er første gang jeg har bestilt på nett. Og det er første gangen jeg også skal prøve en annen neglelakk som er ganske nytt som Orderly har begynt med nå. Her har vi to neglelakker, og jeg begynner med den blå, som er vanlig neglelakk. Den heter Far Out. Og jeg bare synes den passer så veldig bra til den rosa som jeg hadde planlagt å bestille. Så jeg tenkte blå rosa, ja. Så kommer vi til den rosa neglelakken som skal være breathable. Det står også på flasken. Denne heter Happy and Healthy. Jeg er ikke sponset Orderly på noe som helst måte, men jeg kan jo prøve å fortelle litt om hva jeg tror breathable vil si. Den er halal også, men det er ikke det jeg skal fokusere på nå. Det jeg skal fokusere på er at den skal være breathable og derfor sunnere for neglen. Den har base coat, farge og top coat i samme neglelakk. Det er et konsept jeg er veldig nysgjerrig på om funker, så jeg skal teste det ut. Men først skal jeg se hvordan fargen i seg selv er. Så vi begynner med Far Out, en vanlig Orderly neglelakk som krever base coat og top coat. Jeg tar ikke base coat på de prøvepinnene her sånn, men jeg skal ta på top coat. Neste er Happy and Healthy, breathable. Og sånn det ser ut som nå, så tror jeg bomma litt på fargen, men den er fortsatt kjempefin. De dekker kjempebra, men jeg legger et lag 2. Så tar vi først den blå, Far Out. Jeg har ikke hatt en så lyseblå neglelakk før, så denne er jeg kjempeklar for å bruke. Kanskje ta litt nail decor med å tegne på litt skyer og sånt. Det kan jeg vise i en film senere. Så går vi til den breathable, Happy and Healthy. Jeg er fornøyd med fargen. Den er gulere enn den andre neglelakken jeg prøvde å matche denne med. Men den er også veldig fin. Men jeg blir så nysgjerrig på hvordan den breathable skal fungere uten base coat og top coat, så det vil jeg gjerne teste ut. Det jeg begynner med er å ta på OPI base coat. I øyeblikket så glemte jeg at den Orderly breathable ikke skulle ha base coat, så her tar jeg på base coat på alle neglene. Og så tar jeg på breathable happy and healthy. Og igjen, jeg kunne tatt av den base coaten, men jeg hadde helt glemt at den ikke skulle ha base coat. Så testen blir ikke helt komplett. Her tar jeg på far out. Testen blir ikke helt komplett, men jeg kom på slutten at den ikke skulle ha base og top coat, så den får ikke top coat, den happy and healthy, altså den rosa. Her tar jeg på lag 2. Men jeg blir imponert over hvor bra Orderly klarer å dekke med fargene, er veldig pigmentert. Og så er det tykk børste, noe jeg er veldig fornøyd med. Så den her er helt for meg. Så tar jeg da top coat kun på den blå Far Out, og ikke den rosa, for å se forskjell på hvordan neglelakken den blir. Og det jeg kommer til å gjøre er å bruke denne neglelakken i en ukes tid. Nå skal vi se hvor mye den skaller av. Og som alltid renser jeg rundt det jeg har grist, med en vanlig malekost dyppet i neglelakkfjerner. Det jeg umiddelbart legger merke til er at den blå Far Out klarer å dekke mye mer de rillene jeg har på neglen enn det Happy and Healthy den rosa gjør. Så kanskje jeg skulle tatt på en smoothing base på den rosa, eller rett og slett bare lagt et lag til. Men det står at den skal klare seg med 2 lag, så da tar vi 2 lag. Og dette er slik neglelakken ser etter cirka en uke. Jeg vil si at det har skallet mye av den blå, men det har gått mest av den rosa.
Jeg kommer nok fremover til å ta på topcoat også på den rosa. Jeg synes den ble matt og litt sånn bulkete på en måte, uten topcoat. Så å ta på en topcoat for å jevne det mer ut, tror jeg absolutt er å anbefale. Men hvis du er for at den skal være breathable og være pusten og det som Ollie reklamerer for, så er det bare å kjøre på med det. Jeg deler bare mine egne personlige tanker og meninger. Men la oss beundre neglelakken en gang til.